Jeg har satt den der, ja. Den datt den der, vet du. Jeg seiler faen bortover. Abort! Der ser du, den seiler faen meg langt. Kom igjen. Ja, flikket. Kom igjen. Flikket. Da sitter han faen meg der, vet du. Bra! Faen, det er ikke lett å se dem. Takk, takk. Takk, takk. Hei, takk, takk. Plass. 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 Faen, han trøkker, eller? Det var meg. Men du kan godt ta den, herregud. Men det var bare helt sykt hvor den trøkket. Så rå, plass. Plass. Så rå. Plass. Herregud, den trøkket. Nei, ja, nei. Det var rått. Fordi gutt, ja. Bra jobba. Bra jobba. Nå har du ikke mye igjen, da. Nei. Den fikk to skuddesetter, så jeg var på den. Ja, begge to var på den. Ja. Lysen til kamera. Det er overskylding. Fy faen, den trøkka. Ja, noe jævlig, ja. Gider å holde hagla bare. Rolig! Bli! Ja. Høne, tror jeg. Soro, kom her, da! Soro, kom her. Stikker den av fuglen min? Sånn, ja. Nå står du lenge. Hæ? Hør så. Rolig, rolig. Her fløy rett mot meg, mann. Grattis. Ja, takk. Fy faen. Ja, men det var en fin avslutning på kvelden, da. Det var det. Det var... Er det skylding også, eller? Det ser sånn ut. Ja, da. Jeg sto den lenge på. Ja. Jeg er klar. Jeg er klar. Bruk at jeg er klar til meg. Ja.